Så en oppgave om formelike figurer kan være sånn som det her. Vi har to figurer, så står det i oppgaveteksten at disse figurene er formelike. Det er ofte at det står det. Og så står det å regne ut EF. Ok, EF, det er her. Og den er jo ukjent, den lengden. Så, la oss se. Det som er greit å sette opp når en skal regne ut en ukjent lengde, når vi har formelike figurer, det er å sette opp en tabell. Så vi ser at den ukjente lengden her, det er en lengde i den store figuren. Da synes jeg det er greit å starte med stor. Og så skriver jeg den ukjente lengden. Det er EF. Den andre figuren er jo da liten, så da skriver jeg liten her. Og den samsvarende siden til EF, det må være KL. Så jeg skriver KL her. Og så har vi, nå må vi finne to samsvarende sider som er like lang, eller som vi kjenner lengden til. Og det er AB og GH her. Så da gjelder det å finne, eller skrive ned, først den store, AB, så ikke vi regner gal vei. Og så GH. Og da har vi denne tabellen som ser sånn ut. Skal vi se. Det var veldig vanskelig da, hva det skulle være. Sånn, og sånn, og sånn. Og den tabellen, den kan overføres til en ligning som ser sånn ut. Siden forholdet mellom to samsvarende sider er likt forholdet mellom to andre samsvarende sider, så er denne ligningen gyldig. Og nå kan vi sette inn de kjente lengdene. Og da får vi de lengdene her som jeg har satt opp. Og da fordelen med å skrive den ukjente siden først, altså oppe i venstre hjørne her i den tabellen, er at nå går det ganske raskt og greit å løse denne ligningen med hensyn på den ukjente linjen, eller lengden. Og det er jo bare å gange med 2,15 på begge sider. Og for det er lov å gange med samme tall på begge sider i en ligning. Og da kan jeg stryke, eller forkorte, 2,15 her. Og da står jeg igjen med den ukjente lengden, som er lik det uttrykket her. Og da er det bare å plotte det inn på en kalkulator. Skal vi se. Da fikk jeg 3,56, som er lengden på EF. Skal vi se. Oppgave B, regne ut GL. GL, skal vi se denne her. Her står det G, her er L. Det må jo bety den buen her. Men går det an da? Funker den setningen på buer? Ja, det er sånn at alle lengder i formelike figurer, de kan du bruke den setningen om forholdet mellom samsvarende lengder i formelike figurer, er like langt, eller like mye, som et hvilket som helst annet forhold mellom to andre samsvarende lengder. Fordi lengdene de trenger ikke være rette linjer. Det kan godt være en bue. Så lenge det står at de figurene her er formelike, så funker det på buer, eller en hvilken som helst form. Så GL her, den er jo da samsvarende med AF, men jeg vil bruke samme teknikk som i sted. Jeg setter først opp en tabell. Nå har jeg den ukjente lengden i den lille figuren. Da synes jeg det er greit å skrive liten, og så skriver jeg GL. Det er den ukjente lengden som jeg skal regne ut. Og så lager jeg resten av tabellen. Og sånn ble den.
Men det er viktig å velge riktig. Skal vi se, GL, den er samsvarende med AF. Og GH i den lille figuren. Det er viktig å ha den på denne raden, som nå er kalt liten, er samsvarende med AB i den store. Så det vil si at jeg kan skrive opp en ligning, og den ser sånn ut. Og så er det greit å sette inn de kjente lengdene. Så det er jo GL som fortsatt er ukjent. Og så må jeg bare lese av de lengdene på de andre sidene. Sånn. Og da er det som i stad. Nå er det raskt å finne den ukjente lengden GL. Nå trenger jeg bare gange på begge sider med det som GL er delt på. Hvis jeg hadde satt opp den tabellen annerledes, for eksempel at GL hadde havnet ned i en nevne her, så hadde det vært litt mer omstendelig å regne seg frem til GL, eller den ukjente. Det er ganske raskt og greit når den ukjente er telleren i den brøken til venstre. Så la meg regne ferdig her. Og da ble GL 4,51. Så den buen her, den er 4,51. Nå har ikke jeg brydd meg om å sette noen benevning i den oppgaven her. Men om det hadde vært 4,35 centimeter og 7,46 centimeter og centimeter her, så er det bare å regne med, godt regne med tall, bare sette centimeter på slutten, hvis det var snakk om det.